Når Forsvaret trekker seg ut, så bør vi få et flyhistorisk museum på Kjeller. Vi må fortsatt ha flystripa og ha et livlig flymiljø på Kjeller, sånn som det vi har nå. Vi i kommunen som har bodd her lenge, vi ser at dette her er noe som er så viktig historisk å ta vare på. Og for Senterpartiet så er det helt utelukket å bygge boliger på Kjeller. Så der skal vi ha småfly, vi skal ha aktiviteter, vi skal ha flymuseet. En dag en Forsvaret trekker seg ut fra Kjeller, mener vi i Venstre at vi skal gi forskningsmiljøet på Kjeller bedre plass til å drive med sine forskningsprosjekter som kan gi oss en grønn og miljøvennlig fremtid. Vi ønsker å kunne bygge en klimaneutral bydel med store parkområder og fine bosteder for mennesker. Vi ønsker å ta vare på flyhistorien, men ikke nødvendigvis gjennom å ha en levende fly. Ja, mitt navn er Andreas Gullstad. Jeg er tredjekandidat hos Kjesmo KrF. Jeg mener at flyplassen burde bestå på Kjeller. Den har en mye større verdi, eller den plassen har en mye større verdi for oss som lokalsamfunn, som et av verdens aller eldste flyplasser. Og den har mye høyere verdi for oss ved å bestå som det, enn at vi skal drive og bygge blokkleiligheter på det fine området. Da må man opprettholde de arbeidsplassene man allerede har der. Det er et høyteknologisk miljø som Forsvaret har i dag. Vi har jo Forsvarets forskningsinstitutt, Institutt for energiteknikk, Høgskolen i Akershus. Og det er mye kompetanse og miljø som kan bygges ut høyt, både på skolemessig, forskning og bedrifter. Og er det noe man trenger, så er det bedrifter. Ja. Og kompetansen er stor. Så bygge opp skolevesen, eller høyskoler, institutter, bedrifter i det området er jo helt fantastisk. For Kjesmo Høyre sin plan ved Kjeller flyplassen er at vi skal vente til Forsvaret bestemmer seg. Den dagen Forsvaret skal forlate Kjeller, så vi skal ta vare på den flyplassen som er viktig historisk, og ta vare på den delen med små flyene, og resten av banen igjen, så blir den tiden å bestemme om det skal bli til eiendom, eller for boliger, eller for kontorer. Ja, nå er det observert slåttehumle og kløverhumle på Kjeller. Ja. Og vi er veldig interessert i at humlene skal få ha Kjeller som tumleplass. Hvis det viser seg at disse to rødliste artene trives der, så er det veldig viktig. Vi ønsker også å se på torvkvaliteten og se om naturkvalitetene der er gjenstand for arealvern. Det er viktig for Miljøpartiet. Hvis Forsvaret trekker seg ut, så må vi se på området på nytt. Og de kvalitetene som må være der, som ligger der i dag, blant annet småflymiljøet, og det prosjektet som er grunn å beholde det, angående det flyhistoriske, det må beholdes og være en av gjerdebjelkene i det videre arbeidet for Kjeller.